123 Aksel Kjellberg, det som var i føringen, så blir det bytte i svingen, eller ikke, eller hva skjer her? Her er det Petson Tolker. 141 og 12, det er Bertrand Strømberg og Kasper Blokk som også er der oppe. Det switches hele tiden, men det er vår svenske venn Aksel Kjellberg som er i føringen, det har ikke noen tvil om. Bak der så jobbes det, så kommer det en opp, og så skal den der rolle unna. Der er like Aksel Kjellberg fra Sverige. Ja, der får vi en fot.